Hei alle sammen, og velkommen til en ny Pokémon-video, eller forhåpentligvis det blir en Pokémon-video, vi får se. Jeg er ute og filmer for dere, klokken 7, og det regner, så jeg står på min Ninebot, mens jeg har en paraply, så det første gangen jeg gjør det. Så det blir spennende å se om vi i hele tatt finner noen Pokémoner. Jeg tenkte å ta meg en tur rundt i området her, muligvis litt nærmere, ja, skal vi si, Tøyen. Jeg får se hvor langt jeg gidder å stå, brunnen at det er litt kaldt, og det er, ja, det regner jo, ikke sant? Men det er alltid koselig å filme regnet, men hvertfall ikke når jeg vet helt hvor jeg skal dra igjen. Men jeg vurderer først å dra ned nærmere her i Dælingen, så får vi se om vi finner Pokémoner. Ok, jeg er litt usikker, jeg tar alt som går an å ta her. Nå fant jeg en Raticate, eller Raticate, i 59,8 power. Vi kaster ballen på første forsøk, noe som er nice. Og ettersom det er kaldt, så fryser jeg på hendene mine. Det regner som bare det. Denne her hopper ut, noe som er kjedelig. Folk har jo også sett på meg mens jeg kjører på min Ninebot i det regnværet, og lurer på hva egentlig jeg gjør. Så la oss se. Jeg har brukt noen kast nå. Skal vi se om vi klarer å catche den. Det gjorde vi ikke. Forhåpentligvis er den snill mot meg denne gangen her. Skal vi se, vær så snill. La oss få den. Få i hvert fall noe, ettersom det regner. Men den er jo langt ifra snill, da, selv om det regner. Ja, nå har jeg sikkert brukt sånn der 5 baller eller noe sånt. Jeg synes i hvert fall den skal være snill, bare for det regner. Og endelig var den snill. Den skjønte det, at det regner, og at jeg ikke kan stå her i all evigheter. Nå er vi ikke, jeg er så veldig langt unna Dælingen, så da tenkte jeg å ta meg en runde rundt der, for å håpe på at jeg finner noe Pokémoner. Hvis ikke, så finner jeg bare noen. Bare. Å, den kan vi ta. Den er litt morsom. Det er en Catpie i 103 combat power. Vi får se om vi klarer å catche den på første forsøk, selv om det regner. Det hadde vært veldig kult det, for da blir dagen min kortere. Og det klarte jeg, så den var veldig snill. Veldig, veldig bra. Så tar vi og, vi trenger jo ikke den, fordi vi trenger candy. Så la oss, ja, sende den til professoren for å få candy. Gather du litt pokestop er jo kjekt det. Vi fikk 2 vanlige pokeballer, 1 ultraball. Likevel så er det ikke så veldig mye rundt omkring her. Det er veldig mye Rattata og sånne ting. Jeg skal ta og kjøre en runde rundt, så ser vi. Da fant jeg en Nidoran. Jeg er nå på Tøyen. Og det er sinnssykt kaldt, må jeg si. Det regner, som jeg har sagt. Det er stygt vær og litt usikker hva jeg kommer til å gjøre. Kan være at dette her blir en veldig kort video, så jeg beklager for det. Men uansett, jeg skal prøve mitt beste og få noen par Pokémoner for dere. Men som sagt, det er ikke så veldig pent vær, og det regner. Men vi får se. Det dukket jo opp en Drowsy, så det er deilig å få nå. 508, det er jo imponerende. Vi kjører en Berry. Jeg tenker at jeg prøver å kaste ballen på første forsøk. Det var nesten. Vi prøver en gang til. Der traff den. Og forhåpentlig så har jeg regnflaks. Ikke at det har noe så veldig mye å si. Men jeg fikk den i hvert fall, og det er positivt. Så jeg tenkte at jeg tar vare på den. Oi, se her, en Geodude. Kom igjen, klarer jeg å treffe den. En Geodude i 171 kv-påver. Ballen ble kastet veldig dårlig. Andre ball ble litt treffet bedre på den. Skal vi se om vi klarer å få flaks på det da. Ok, vær så snill. Åh nei, jeg hoppet ut. Ok, la oss bare kjøre en Berry på den. Nå må jeg kaste ballen litt høyere, så jeg er litt, oi, sånn. Jeg er litt redd for ikke jeg klarer det. Slik. Traffen til slutt, skal vi se. 1, 2, 3. Skal vi se om vi fikk den. Og det gjorde vi. Og da har vi en Geodude Candy.
Eller, ja. La oss bare ta og transfer den. Slik. Så har man i området her, så skal man ha litt, ja, dårlige ting da. Men jeg tar en runde rundt og ser. Det er rart å si det, men nå er jeg faktisk glad å se en subet. Se, nå fikk jeg en sånn kryss. Jeg vet ikke helt hva det betyr. Åja, det er screenshot. Det er det er jeg. Uansett. Jeg er glad for å se en subet nå. Det er ofte så. Jeg er ikke så veldig glad i de subetene. Nå er jeg elendig til å kaste popballen der. Heldigvis så traff hun på noen par forsøk, men gud, jeg er glad for å se den subetten der. Forhåpentligvis så hopper jeg den ikke ut, fordi, ja, det hadde jeg sløst veldig mye popballer. Men jeg hadde regnflaks, så la oss egentlig bare rett og slett få litt mer candy av den da. Da sjekker vi om jeg er inne for pokestopper, det var jeg. Fikk vi ganske mange pokeballer, fikk 4-5 normale pokeballer og en ultraball. 1, 2, 3, 4, 5, yes, så det er bra. Jeg fant en Ekans 127 comet power. Den er ikke ofte jeg har sett, så det er veldig morsomt å se nå. Skal vi se, jeg klarer å få den på første forsøk, noe jeg ikke klarte å gjøre. Vi bruker en berry. Forhåpentligvis så klarer jeg også å kaste ballen bedre nå, det gjorde jeg. Positivt, positivt. Klarer vi å catche den på andre forsøk, det skal jeg vel se. 2, 3, og der fikk vi den. Veldig, veldig bra. Jeg tenkte å bevege meg nærmere da tøyebadet, for å forhåpentligvis ta litt pokestopper på veien, og muligvis ta en gym før jeg vurderer å avslutte denne her episoden her, grunnen at det er så kaldt, og det er som du ser her, det er jo nesten ingenting å få tak i da. Og jeg er litt beklager hvis ikke ting er i fokus. En Drowsy 419 comet power, vi kjører da Berry, jeg tenker at vi bare kjører rett på med en Great Ball. Og oi, det var en kort kast. Og der dodger han. Ok, ok. Slik. Traff jeg den. Forhåpentligvis så klarer jeg å få den også. Det er litt vanskelig å snakke, føler jeg. Fordi fingrene mine er ekstremt kald, er det kanskje det heter. Ok, vi kjører en ny berry. Og forhåpentligvis så treffer jeg den igjen. Noe jeg klarte å gjøre. Og skal vi se. 1, 2, 3. Jeg har jo sånn lykkeregn i dag, altså det regnet gjør jo at jeg forhåpentligvis ikke bruker så mange baller. Og se her, det er en Onyx i nærheten der. Oi, oi, oi. Saken er at det er ikke sikkert jeg klarer å komme til det gym der borte, fordi vi driver og bygger opp til Øya-festivalet. Det er litt morsomt å se da. Det var to Onyx her. Nå er det en igjen her. Hva da? Kom igjen, zoom ut. Det var to stykker, dessverre så forsvant den ene. Men uansett. 209 comet power. Oi, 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 den her er vanskelig å ta. Det var det. Slik. Tredje forsøk eller andre forsøk er litt usikker. Vi traff den i hvert fall. 1, 2, får vi den? Ja, yes, det gjorde vi. Det var litt synd at jeg var litt treig, fordi jeg mistet litt grepet på telefonen. Men jeg var trolig lei. Det var to Onyxen rett siden av hverandre. Denne despawnen ender. Vi kan ta en catpie i 93 comet power, og alt er innenfor nå. Jeg ble til og med glad i stad for en sube. Kan du tenke deg hvor glad jeg er når jeg... Da kan du tenke at det regner at jeg blir glad for en sube. Det var det jeg mente. Vi fikk den i hvert fall. Det er lett XP, lett da... Vet dere? Candy. Jeg tenkte å gå bort til det gymmet der. Ingenting på... listen her, så jeg synes det er litt rart, men la oss gå bort til gym og se om vi kommer bort dit, fordi som jeg sa, de bygger opp til en sånn der øyefestival. Egget mitt er ferdig i hvert fall, og det er positivt før jeg avslutter denne her Pokémon-videoen her. Det ble litt lite, vi fikk en Shellder, noe som er positivt, fordi i egg så får man veldig mye candy og mye Stardust. Så la oss gå inn i kampen. Forhåpentligvis så går det her kjapt, uten å kunne dodge, for jeg kan ikke dodge veldig mye, for det regner. Og jeg vurderer å sjekke hva denne ulten, eller
spesialgrepet mitt der, det er en sånn vannsplash, nå husker jeg ikke helt hva det water pump eller hva den heter. Og da møter vi Golducken. Golducken er sterk og kjapp. Jeg tror denne her Gardasen går ned hvis ikke jeg gjør noe. Det er vannpokémon begge to her. Skal vi se. Jeg fikk i hvert fall et ganske bra treff på den. Spørsmålet er om jeg virkelig klarer å få ned dette her til tide før jeg dør. Skal jeg ta sjansen å kjøre Hydropump heter den, hva var det? Hydropump. Jeg fikk den ned. Ok, la meg putte opp min Charizard. Charizard, nei, hva heter ikke Charizard? Heter, jeg er så dårlig til å utdanne den. Charizard, nei, jeg klarer ikke å uttale det. Wow. Uansett, jeg tok i meg. Og det er også en Onix i nærheten, men jeg tenkte å dra hjem nå, fordi det er kaldt. Som jeg sa, jeg avslutter denne episoden nå, fordi det regner, det er kaldt, det er stygt vær. Og jeg beklager for at det ikke var så veldig bra Pokémon-video, men jeg håper du likte den. Hvis du gjorde det, ta og like denne videoen her. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er noe du lurer på, eller om du har fått noen kule Pokémoner. Og hvis du ikke har abonnert, så kan du gjøre det, fordi da kan du bli en del av linselyser. Og så snakkes vi til en ny episode. Ha det bra!